Da sitter jeg her en onsdagsmorgen den 24. mai klokken 6.40, eller den blir snart 6.41. Og vel, jeg la ut noen bilder fra nattens situasjon fra klokka 3.45 og noe over 4-tiden i natt. Og nå ramler det noen snøfillerflak ned fra himmelen, og gradestokken står på minus 1,9 utetemperatur. Og vel, det snør, og det snør, og det har gjort det lenge. Og jeg leser jo reaksjoner her rundt naboer og sånn, som reagerer på det at i går var taket på huset hvitt av snø. Og vel, nå er det enda veibanen her nede på veien her oppe i boligfeltet. Den er vist, i hvert fall ikke belagt med noe særlig med snø enda. Men det kan jo fortsatt skje. Og jeg leste i Finnmark at det var vel mot Nordkapp oppover der, så måtte den kjøre kolonnekjøring og flere andre steder i Finnmark over Hatter og Senneland og vet ikke hvor alle stedene, og spesielt i Øst-Finnmark, så er det problemer med snevær og sånn på fjellovergangene, litt høyere opp i naturen. Og vel, jeg har jo sett bilder fra Lakse for kort tid tilbake, hvor det var ganske bart i sentrumsområdet, i Lakse i hvert fall. Men om det blir noe verre nå de siste dagene, det tør jeg ikke si. Men gradestokken viser nå at, ikke bare gradestokken, men også i sine signaler når det gjelder fremover nå, virker som om at det kan tegne seg torsdag. Det er i morgen, så er det i hvert fall mellom klokka 0 og 6 minus 1 grad, og mellom 6 og 12 så er det litt nedbør i form av, ja, sludd, kanskje regn og snø. Og så stiger temperaturen utover kvelden til pluss 1 grad. Og på fredag så er det minus 1 grad, og varmest det er pluss 2 grader, men om kvelden går det ned til 0. Det er i hvert fall oppholdsvær, og samme lørdag også, da er det minus 2 på morgenkvisten, og så går det opp til maks 3 pluss grader. Og søndag er det om natta minus 1 grad, og så er det høyeste temperaturen er mellom 14 og 20 på pluss 4 grader. Og mandag er det minus 1 grad på morgenkvisten om natta, og så er det opp i maks 3 grader. Og tirsdag, ja, maks 4 grader med 0 grader om natta, og så fortsetter det utover. Så det er ikke mange varmegradene i hvert fall, og litt sne, nedbør enda i morgen, fra 2,3 millimeter til 4 millimeter. Hvertfall hvis man skal tro det som en kan lese på Yr i dag. Så, og i natt så var det jo ganske hvitt her utenfor, og det er fortsatt det, og men jeg har nå avtalt klokka 9 om å skifte til sommerdekk, og vel, jeg vurderer jo sterkt om det er lønnsomt eller ikke. Men vi får se når klokka begynner å nærme seg den tid. Så det begynner kanskje en tur ned på butikken og handle litt, og kanskje stikke hodet inn og kroa en tur og sånn etter hvert. Men dette er jo, må jeg si, er jo deprimerende på mange måter å se at det er sånt. Ja, hun bor vel i Oslo i dag, men er opprinnelig fra Laksen, skriver at fine stemninger,
det var bilder jeg hadde tatt i går, eller i løpet av gårsdagen og i alt, hvordan det så ut, og var det ikke kommet så mye snø. Det vil si det kom etter hvert mer, det snødde også i går kveld, og begynte å dekke tilbake i 18-10, var det siste vi nedtok, og da hadde det kommet en god del snø. Nå er det jo ikke for at jeg tar disse bildene for stemningen sin skyld, og at det er så fin stemning, for det må jeg si at det ikke er, i hvert fall ikke for sett fra mitt synspunkt, og mine ønsker og behov når det gjelder vær og vind og sånt. Men jeg leste jo på Ifinnmark at en del hundekjørere, var det vel en av de mer kjente, de hadde så jo gode muligheter for å drive med hundespannkjøring utover i mai. Nå skal vi se hvis vi bare finner det oppslaget. Må jo søke og bla litt for å komme fram til det. Skal vi se. Men i hvert fall var det slik at det var det. Ja, det er han her, Harald Hallatunheim, som nevner det at dette har ikke Harald gjort på 20 år. Det vil si å kjøre med hundespann ved Øytun nå 22. mai. Det var sist gang i 1997 at så skjedde, men nå ser jo mulighetene gode ut. Sist gang vi kjørte hunden fra hundegården var 30. mai 1997. Såpass langt tilbake må vi for å finne lignende situasjoner og hverforhold som i dag, hvertfall. Nå er det jo ikke helt sikkert om snøen holder seg enda ut mai måned, men det skulle ikke forundre meg om at så er tilfellet, og det er jo til glede for de som driver med hundespannkjøring blant annet, og en del skutefolk, men nå begynner de vel å stenge løypene sånn at de ikke tillater å kjøre noe større med snøskuter i tiden fremover. Og det begynner vel å skje om ikke snøen er borte, så begynner vannet kanskje å åpne seg, og det kan være farlig å kjøre ut på isen på vann og sånt. Vel, det er i hvert fall ikke noe sånn gledehopp i taket og hurra for sånn som værforholdene er nå på øyeblikket. Og jeg merker jo meg at mange blir utrolig lei og nesten forbannet og oppgitt over slik det er nå, i hvert fall så langt ut i mai måned som det er tilfellet i år. Jeg vet ikke, jeg har ikke sett noe sånn oversikt. Jeg bruker å få sånn daglig rapport nesten om hendelser tidligere i årene på samme dato, slik som nå 24. mai. Men kanskje det ikke har vært noe sted, så dukker den opp senere. Og da ofte dukker det opp bilder fra samme daten for i fjor, året for der igjen. Og av og til dukker det opp bilder som viser hvordan føreforholdene var på den tida. Og da er det jo interessant å se at våren var kommet mye lengre her oppe enn hva er tilfellet akkurat i disse dagene. Og vel, jeg så en, hun bor vel i Børsel, tror jeg, eller der omkring. Hun hadde begynt å plante blomster i sånne blomsterbokser og sånt, og satt det i vindueskarmen. Så det var jo en måte å få fram våren. I går var det vel på TV, dette hageprogrammet, som viser jo
noe helt annet når det gjelder temperatur og værforhold og sånt. Jeg tror ikke de opptak kanskje ikke er gjort akkurat nå, men kanskje et år tilbake, men likevel, det er sommer og det er årene tid for å plante ut planter og blomster og det ene med det andre og bearbeide hekker og vet ikke hva, ifølge det hageprogrammet som sendes hver tirsdag. Og det gjør jo at man blir jo enda mer deprimert og ja, i dårlig humør nesten når man ser at andre steder har det så mye bedre. Ikke det vi gledet i år som var her for kort tid tilbake, at det var det falt 40 cm med snø i Nordmarka, eller utenfor Oslo. Og vel, og man anbefalte folk å ikke kjøre ut med sommerdekk. Så vel, det er vel et problem som delvis også har rammet sørlige breddegrader i dette landet. Vel, det er sånn at for når tiden viser om det blir noe tur ned i bygda, ja det tror jeg det skal bli, men om jeg får skifte over til sommerdekk, det får jeg enda se litt an. Vel, om den skulle snø i dag, så er det noe mer eller alvorlig, så får man jo bare holde seg hjemme til snøen har tint og det blir bart igjen. Så det er jo ikke større problem med det. Og hvis jeg handler i dag og sånn, så overlever jo jeg i noen dager. Og sånn, om man skulle bli vær fast her oppe i boligfeltet, det er jo ikke godt å vite. Vel, men da skal jeg ønske dere fortsatt en fin onsdag. Og jeg vil bare minne på at i morgen har jeg ikke noe sending på Radio Nordkapp eller Radio Porsanger av Valerius sin lille sofakrok. På grunn av at Kristi Himmelfartsdag er det vel i morgen. Så det blir ikke sending før torsdag 1. juli. Juni. Og da utover i juni måned. Jeg har produsert ferdig program til og med nå til 22. juni. Så da skulle det være ting å lytte og høre til hver torsdag hvertfall mellom klokka 19 og 20 når jeg har mine sendinger via Radio Nordkapp. Så da har du for noe å glede deg over og se fremtid, de som er glad i musikk. Vel, da skal jeg bare avslutte her og ønske deg fortsatt en fin onsdag. Og så høres vi etter hvert med eller uten snø.